noen dialekter. Yeah. Ja. Mm. Når du går til Oslo og, og Trøndelag. I nærheten av Sverige. Ja. Målsettingen er at alle som føler ønsker å bli bedre i det norske språket, får møte nordmenn. Og kanskje spesielt er det å gå på tur en veldig norsk aktivitet, så det blir kjent med norsk kultur samtidig. I tur vi kjenner litt om, om folk. Ja, kanskje litt. Litt hvordan tenker en nordmenn? Fordi når vi ser ut der, vi tenker at nordmenn er litt kaldt, like naturen. Men det er ikke riktig. Ikke sant. Ja, nei, det er ikke riktig. De er snille, og de har en god humor. De som kommer fra andre lande, de skal være på tur for å lære norsk, og de skal praktisere norsk. Men hvis vi ikke praktiserer det, vi kan ikke bli litt flinkere. De forstår bedre hva som kreves i arbeidslivet, og noen av de får kanskje kontakter blant norske som kan brukes når de skal søke om jobb. Veldig positivt. Det er veldig mye latter og humor hele veien. Og vi har det veldig kjekt i lag, og de aller fleste kommer tilbake og er med flere ganger. Jeg vet ikke. Jeg tenkte jeg skal bli sånn børnepleier, men ja. Jeg vet ikke. Da må du jo på høgskole. Ja.